Hallo, og velkommen til en ny utfordringsvideo. I dag skal jeg ha med meg Lilo opp i stallen, og hun skal få gjøre litt stallarbeid, og hun skal få lov til å ri, og gjøre alt selv, sånn som jeg gjorde med Brede. Jeg kommer jo selvfølgelig til å veileder litt i forhold til sikkerheten. For selv om hun skal gjøre ting selv, så må jeg jo fortelle hun litt kort hva hun skal gjøre og ikke gjøre. Men jeg skal ikke veilede for mye. Hun skal få finne ut av ting selv. Men jeg må også passe på at det ikke blir farlig, at det oppstår farlige situasjoner. Urell er jo veldig, veldig snill. Men det er jo et Det er jo en hest, og ting kan skje, og da må man være på den sikre siden. Lilo har vært med i stallen før. Hun har faktisk ridd på Urell, og hun har også møkka. For jeg jobbet jo på stall før, på den stallen jeg sto på før jeg flyttet til Gunnerud. Og det var en helg hun sov hos meg, og da ble hun med meg på jobb. Og hjelp til med å møkke og fôre og greier. Så hun har jo gjort det her før, men det begynner å bli ganske lenge siden. Jeg tror faktisk hun aldri har salt på en hest før. Så det blir jo spennende å se hvordan hun får til. Så dette blir moro. Den følelsen når hele dokkposen lekker ut i veska. Ja. Og hvis jeg ser på deg med dømmende blikk. Jeg tester på sjampo. Hvis noen vil ha fra L'Oreal. Jeg har 3 stekker, giveaway. Holder kanskje det halve håret. Lilo er frisør, for dem som lurte. Er du klar? Ja, skal du ha det, ikke sant? Og så skal du ri, er du klar for det? Ja. Ri på ponnyen. Ponnyen? Hesten. Dyr. Tellerne. Og så ser du på skjermen. Frukken. Aha! Da er det greia der. Hi guys! Nei. Synes du det er tungt? Ja, men det er jo tungt. Jeg ser for en sånn dom i USA da, som står sånn og liksom går rundt og så slitsomt. Og jeg jobber med hendene mine, liksom. Jeg tror jeg skulle ha sånn her room tour av bilen din. Vi kjører, jeg flipper sånn. Rotebil. Skal vi se her. Det er mitt rota, men det. Men da vet vi at jeg driver med hest, for det faen meg høy inne i bil. Jeg har ridstøvler i bilen, da. Dekken, da. Det her er rideskoppen, da. Du skal ikke si at du får ikke lov til å rinne de, for å si sånn. Jeg føler meg en gang at jeg har lyst til å bare, hei, guys! Hei, guys! I dag skal vi ommerke. Folk må være glad at jeg ikke er fra en YouTube-kanal. Det har vært verdens kjedeligste. Da er vi fremme i stallen. Er det der? Vi er i en stall, Lilo. Jeg tror du skal skifte sko, ja. Ta med deg en sånn. Gå bra. Full kontroll. Ok. Velkommen inn. Ikke si noe. Til venstre. Den veien, ja. Bortover her. Det var ikke så lett å trille den der, nei. Kald. Var trillebordet kald? Ja, fysisk. Sånn. Da har du fått på seg ridestøvler. Så kan du møkke i det i stedet. Lånt Linnea sine. Det var et eller annet sånt. Jeg husker det. Ja. Jeg minner. Det var det minner, ja. Det er et hus nå. Han har ikke bestemt så mye. Han har bare satt med hjemme før.
Det som er i midten der, det som er vått, det er det bare å ta ut alt, for at det er tiss. Jeg skjønner, jeg får litt sånn OCD. Husk er det! Kjempeflink. Flinkere enn Brede, ikke sant? Brede har ikke møkka før, ja. Møkka han ikke, for når jeg gjør det da! Fordi du har gjort litt mer ting enn Brede. Så prøv å ikke ta for mye regn for dis, da. Effektivt. Ja. Ser du det der? Ting og er du fornøyd? Kanskje. Kanskje? Skal jeg gå over? Ja. Jeg gjorde basically det samme. Ikke vær slik, bro. Hva var det bra til? Haha. Haha. Er det tungt? Ok, over liksom. Tungt i bakken. Er du svak? Jeg er ikke svak, eller jeg skal til en katt. Jeg kan åpne døra. Åpne døra for deg. Sånn. Så, ut der. Så må du litt ut på... Litt ut på haugen. Litt lenger frem. Sånn, der kan du tømme, vet du. Jeg skal hele greien, sant? En sånn, ja. Ikke velt. Jeg sa jo det! Oh my god. Trenger du hjelp? Nei! Jeg tenker liksom bare piglek. Piglek? Jeg tror ikke det hjelper deg her. Gjør sånn du. Åh, ikke velven, altså. Åh, fy flate. Så kan du velge om du vil inn den første døra du ser der, eller der vi kom fra. Der kom vi fra. Du kan også gå inn den i midten der. Nei, ikke det. Der er det høyere kant, den som er rett frem, enn der. Altså, skikkelig. Det ser ut som du kjører i fylla.
full? Bakfull. Det er sikkert noe jeg vet. Altså, det her er at selvtillitsødelegger. Det er, jeg tror det er lettere om du tar den baklengs. Ta den baklengs. Det er greit da. Å, herregud. Hvis den detter av den. Sånn, ja. Så bare, bare velven ut. Bare dytt trill, eller tipp trill bare fremme. Ja, men det tar vi, ja. Sånn, ja. Så løfter du bare til å båre opp. Sånn. Jeg kommer ikke å gå opp det, jeg slapper det. Vil du ha et til tips? Å løfte den opp, så at den står opp. Sånn. Og så river du opp helt øverst. Ja. Opp til lomma, du. Ja, men tenk å ha etter, da. Det er ja, det er derfor. Ja. Vi kaster jo den etterpå. Sånn, ja. Sånn. Og så river du opp på sidene. Det syns at du ikke er vant til dette her. Altså, jo da. Herregud. Jeg var med i OL på hester, jeg. Ja, jeg ser det. OL i stallarbeid. Herregud, du gjør det så vanskelig. Jeg gjør det ikke vanskelig, jeg. Jo. Altså, du har kniv. Sånn, ja. Er det Maria Fjellgren? En kniv? Jeg bruker bare hendene, jeg, for nå. Og så velver du den igjen. Den siden som... Sånn, ja. Nå har jeg full kontroll. Nå skjønte du hvordan. Lilo har tatt seg en pause. Skal Lilo fylle opp høyposen? Jeg har fylt opp disse to. Nå skal Lilo fylle opp frokost og lunsj. Da skal vi hente Uriel, da. Det er en fjoring. Er ikke det det? Det der er ikke en fjoring. Det er en... Det ligner. Den er hvit. Ikke den. Hvilken da? Den står borti der. Å, ja, det er en fjoring, ja. Det fikk det. Haha! Hei, Uriel! Er du klar for å trene litt, da? Ok. Skal vi se her. Jeg har gjort det her før, Uriel. Vi kjenner hverandre. Du må stå på venstre siden. Ja, det spiller egentlig ikke noe rolle, men... Vi ser det, for den her skal jo ikke ha noe i munnen. Nei. Den veien. Er det den veien? Vent litt. Gir det en mening? Vent, jeg må tenke. Nei, er det ikke. Der, ja. Nei, du skal ikke ha den inn i munnen. Unnskyld. Han skal ikke ha den inn i munnen. Nei. Se, han prøver å hjelpe deg. Å, så flink. Å, sorry. Skal han over øra? Ja. Det skal over øra. Nei, du var mye flinkere enn Brede. Jeg tror det er meg, da. Jeg ville stelt meg på andre siden hvis jeg var deg. Unnskyld. Han er litt redd for øra sine. Han synes det er litt ekkelt når han kommer og klem. Ja, unnskyld. Sånn. Det kjenner jeg godt. Ja, for den skal under, hoppsi. Ja, det, den er ringen. Hva heter det? Under haka? Ja. Ja. Sånn. Den, ja. Han sleit Brede med dette. Ja, han sleit skikkelig. Hvor mange ganger kan du fornærme Brede i denne videoen her?
Ok. Herlig, jeg må gå på vannet. Det er det jeg liksom prøver å unngå, da. Åh, det funket dårlig. Jeg tror ikke det. Den er, det er en ung hest. Jeg tror ikke du skal ri på den. Hvordan føles det? Jeg er med stalljeggen. Jeg tør ikke å gjøre noe heller. Da har jeg kledd av Aurel og bindt den opp, så da skal Nilo få lov til å pusse. Han er litt chill. Han sparker ikke. Han er litt chill. Halla! Det går bra. Det er ikke nervøs, jeg er det best. Du får ta i litt. Ja, han liker å bli børstet i ansiktet. Børster han der? Hold da. Bare skal jeg ikke tråkke på foten min. Å, det der var litt godt, det. Da blir jeg litt pisk. Må vel? Jeg må ta den på først. Du må snu salen, tror jeg. Ja, men jeg må jo ta på den først. Ja, men du trenger ikke å ta den av. Den kan du bare slenge på samtidig. Men du må snu salen. Du må stå på den siden her når du legger den på. Faen, jeg skulle sagt det fra før jeg løftet den. Er den tung? Nei, den er ikke tung, men jeg vil bare miste den under. Ja, jeg er mer bekymret for salen. Den som sitter under, den er festet fast i salen. Er den festet i salen? Ja. Den detter ikke av. Det går bra, det går bra. Bare la den ligge der, du. Sorry. Oi, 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 oi. Nå... Sorry. Unnskyld. Det er Elin som feil. Ja. Hvorfor tror du det er så stor hest? Den skal lenge frem. Ja. Unnskyld. Han er litt kilen, skjønner du, så han synes det er litt ekkelt å få på salen. Sånn, ja. Sitter ikke der bra nå? Jo, den sitter greit. Jeg skal rette litt på det. Skjønner du hva den skal festes i? Du trenger ikke å ta den opp. Ser du på de som henger ned der? Ikke ta den ut. Den skal være imellom. Ja. Elin, jeg skal gjøre det kjølt! Hallo! Nei, det blir feil. Skal du meg gjøre det? Ikke si noe! Det var ikke deg jeg lo av nå, det var hesten. Det er feil. Hallo! Kom igjen. Åh, jeg tenker jeg fulgte meg mer når jeg var små. Vent da, stakkars urøren da. Sorry. Nei. Jeg har fått det å skylle seg fast. Det går bra. Åh, herregud. Lille måtte ha litt hjelp, for hun hadde puttet det her mellom inni her. Nei. Jeg må tenke. Nei, så er ikke jeg noen vei. Ikke enda. Nei, ikke enda. Hva skal vi? Greit. Det er bra at dobbeltlaka med MV kommer fram. Det er bra. Hvis jeg gjør den samme feil nå, da blir jeg pissed. Ikke si noe. Ikke si noe, Elin. Du er pissed for meg. Ok, si noe. Jeg bare flytter den så du ser, ja. Ja, det er ganske lurt. For den... Ikke den skal bli ut. Sånn, vet du. Skal gå for å stresse deg, det er så enkelt. Ikke si noe. Nei, det blir sånn feil. Nei, jeg må se på noe. Ikke? Unnskyld! Det er virkelig rigtig, jeg kan mærke det, ja.
Yes. Klarte du det? Ja. Du skjønner at du må ta grima først, ikke sant? Ja. Hva er grima igjen for da? Det han har på seg. Åja! Åja, halskjede. Halskjede? Ser du på ham? Det er en ting som, som er litt viktig at du gjør. Ta tøylene og over halsen hans først. Skal du over halsen først? Ja. Se på. Ja. Jeg vet ikke at du innser at jeg er en hobbit. Ja, han har lært seg det, skjønner du. Sånn. Og så ikke bit meg. Sånn. Jeg gjør så mye for at jeg klarer det. Sånn, har han kommet seg på hesten. Skal du prøve å... Ja? Oh my god, jeg styrer det. Tør jeg dette her da? Det var veldig mye folk ridde seg, så da gikk vi ut. Hei! Han stopper på deg her. Hallo! Ja, han tok til å pause hos meg. Ja. Nå går vi oss en liten kort tur. Herregud, det er på bakken. Jeg føler meg litt som en cowboy. Takk for livet. Ja, nå gjemmer Uril seg bak meg. Hvor gjemmer du deg? Men det er skummelt å gå på tur. Oh. Det er bra, han er redd for alt. Ja. Og jeg sitter på han. Nei, men han er snill, altså. Han var veldig grei i går. Og nå er jeg foran, ikke sant? Så da er det jeg som tar de skumle tingene. Ja, der... Herregud, Uriel, det er et høynett! Et høynett! Det er mat oppi der! Kjære deg! Hvorfor gi deg? Det var skummelt det! Høynett! Absolutt fordi jeg føler deg! Blir du redd? Altså, jeg tenker jeg har null kompetanse i det hele tatt. Jeg burde ikke få lov å gjøre det her. Jeg holder den, jeg. Redd. Ja, Lilla. Hvordan føler du at det har gått? Oi, kjempebra. Ja. Begynte å blø nesebro nå, men det går bra. Hva følte du gikk best? Å ta på... hodelaget. Ja. Ja, ish. Det er det som har bitt. Ja, det er bitt, og så det andre... Grima. Grima. Og fikk den til å gå da han skulle gå, fikk den til å stoppe, skulle stoppe. Og klarte å sette på sås i sal selv, uten å få så mye hjelp. Så klarte jeg å gå av hesten selv. Alt gikk egentlig mye bedre enn det gjorde med Brede, så da sier jeg meg fornøyd. Da er jeg fornøyd. Ja. Hva synes du da? Jeg synes du var flink, ja. Det var litt klønete med tirrebordet. Den snakker vi ikke om. Altså, du fikk jo trave litt også da, men det var jo med meg. Men det var for at det var andre folk der, sånn at det ikke plutselig krasjer i noen. Det er litt kjedelig. Jeg bare går av henne og sånn etter. Bare, ja, løs hest.